så er det direkte rødt kort til Anton Jannan. Hva er det som skjer her? Øvrebø har sett et eller annet. Han vi har sett, og det kommer et direkte rødt kort. Har han gjort noe? Fikk du det med deg, Petter? Nei, jeg tror jeg er usikker på hva som skjedde der. Burde hatt det. Så brenner det fra Fille. Godt skudd! Og så er det straffespark. Ja, den tror jeg ikke det noe særlig tvil om. Skyter ballen opp i handen og ballen opp. Og rødt kort! Nei! Ja. Ja, det er sånn regelen skal tolkes, Daniel Johan. Ja. Det kan jo umulig ha vært en intensjon bak den hensen. Nei, han bare brenner ballen opp i hånda. Og som bare går så fast. Trond Olsen kommer seg forbi Jon Inge Høyland. Han har gult fra før han. Det får han en gang til. Og det betyr rødt kortet på Jon Inge Høyland. Trond Olsen. Håpløst touch fra Hanke Olsen, og da kommer Erling Knudsen, og der Hanke Olsen utvist. Dette rett i dusjen, det vet jeg alt jeg har på. Hanke Olsen blir utvist på Åråsen. En glimrende måte, stoppeparet til KBK, her får de også et frispark. Det en tøff takling fra Rene Olsen, og får faktisk se det røde kortet. Yeah!
Og her det Hanke Olsen, det, som skal få det gule, og dermed det røde. Andre gule kortet til Andreas Hanke Olsen. De traff hverandre. Det tydelig at publikum mener at Boli la ned Trippic. Og her det temperatur. Partner han og Boli. Skal vi se hva som skjer. Og det blir rødt kort til Boli for måten han la ned Trippic på. Og gult kort til Trippic. Defensiv jobb og ligger nede og har det vondt her, og Dag Eli Fagemo i harnisk på sidelinja. Krokstad får det gule. Blåser i fløyta si. Og da blir det gule kortet. Visket ut her, og byttet ut for Fredrik Krokstad, sendes i dusjen for den taklingen. Da gjøres også et spillebytte, her får vi den igjen. Og det jo en aktiv bevegelse fra Tobias Pakonek der, og at bollen borte i hånda, det straffespark på en andre rull. I harnisk, og rødt kort også. Nummer to. Det en sen takling. Ottesen. Beklager. Oi, det var ikke Ottesen, det var Kasper Høg. Oi, oi, oi. Det vi ser på reprisen. Så kommer det faktisk opp et rødt kort her også. Direkte rødt kort der, Kasper Høg. Og her rasende etterkant også. Ja, der da, D'Agostino får skutt. Skuddet går utenfor. Det blir gult kort på Luka, gjør det det? Og det betyr vel at han ute. Han blir utvist her, Jonathan Luka får den taklingen på D'Agostino, og da Stabæk-spillerne fryktelig irriterte her. I forkant jo på Nilsen Tangen taklingen her selvfølgelig, og jeg synes det et helt greit gult kort. Edwards fram mot Kamran. Og så får han frispark mot seg der, Kevin Kamran. Og får sitt andre gule, og dermed marsjordre på overtid her. Jeg tror han får det mer for reaksjonene etterpå enn noe annet. Det jo ingen aktiv armbruk.